Hei og velkommen til en ny Clash Royale video der jeg testes deres dekk. Og i dag så tester jeg dekket til Too Good For You norsk underholdning. Og dekket består av så mye som kjempe, heks, bomber, bueskyter, ildkule, musketer, spydnisser og raseri. Så la oss starte. Jeg begynner med lykke til som jeg pleier å gjøre. Veldig viktig å ha lykke til. La oss kjøre en bomber der. Lurer på om vi skal ta og kjøre litt av litt forskjellig der, sånn at de får gjort noe. Nå dør den ene. Der døde så klart. Ok, han kjører. Ok, vi kjører bak der. I hvert fall kjempen dør. Oi, den blitt hit da, i hvert fall. Men, nå skulle ikke jeg lagt ut den der. Det var litt dumt, for nå kommer den til å dø på veien opp. Han kjører så klart også en heks. La oss bare ta og ta ned den heksen der. Han har altså en vakyr. Vi setter en musketer bak. Og for å gjøre litt damage, jeg har enda ikke gjort noe damage på tårnet. Noe som er litt kjedelig, men vi må bare få tatt det og fått opp i kjempen der. Vi får litt damage på venstre tårn nå. Det er greit. La oss bare vente til vi får opp kjempen. Og så ser vi hva han kommer til å legge ut. Han kommer sannsynligvis til å bruke ildkule. Det kommer ikke som en sjokk hvis han bruker ildkule, men sånn er det. Han bruker en ildmann, eller hva den heter. Den heter trollmann, er det den heter? Litt usikker. La oss bare kjøre en range der veldig fort, bare for å få så mye ned damage på den der som mulig. Det er greit, vi fikk ganske decent damage på venstre tårn. Jeg er fornøyd med det. Jeg tenker at vi bare kjører ut en musketer på venstre side, slik at jeg kan få lov å gjøre litt damage. La oss bare gjøre sånn. Og sånn. Og sånn. Da skal vi se hva han legger ut. Legger vi ut en range-spill der. Kan vi ta og rushe litt tårnen hans der. Jeg tror han har gitt opp, fordi han gjør ikke noen motstand. Og det har han. Good, good, good. Vi fikk en gullkiste, noe som er bra. Dette blir en veldig kort video, for jeg har litt dårlig tid i dag, så jeg beklager for det. Men jeg kan vise dere hva slags kort jeg har, så kan dere ta og kommentere nede i kommentarfeltet her på de kortene jeg har fått. Jeg vil gjerne prøve noe nytt. Som dere ser, så har jeg de kortene her. Det er jo nissevakyr, det er nissehytte, nissetønne, lyn, ridder, piler, og så er det da så klart minipekka, som du ser. Skelett Army, Baby Dragon, hva er det, ridder? Prins heter den. Lakker, skelett, bommetårn, gravstein, ballong, ikke sant? Kjempeslett. Barbarer, man har kanoner, eller kanon. Barbarer, hytte, vi har rakett, X-bue, lakker, horde. Du ser jeg har ganske mye, ikke sant? La oss bare bla ned da, så ser du hvordan kort jeg har. Og det var kortet jeg hadde. Så gjerne kommenter nede i kommentarfeltet med nye dekk jeg kan teste ut med de nye kortene jeg har. Og ikke glem å like videoen eller hashtag tomme opp som jeg pleier å si. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi da kan du bli en del av linselyser. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra.